Brødrene Grevling lurer Pelle. Pelle skyndte seg tilbake til byen, men der var det ingen som ville tro ham. Onkel Richard, han må da tro meg, tenkte Pelle, da han så ham og politimesteren komme kjørende i den store nye bilen. Onkel Richard skjønte at Pelle mente alvor, og spurte politimesteren om de ikke skulle ta en titt på demningen. Vi har andre ting å foreta oss. Kronprinsessen kommer jo snart, svarte politimesteren. Pelle fikk plutselig en idé. Lyst til å kjøre om kapp, politimester? Opp til demningen? Jeg skal vedde på at jeg slår dere. Politimesteren lot seg rive med. God idé. Klampen i bånd, Richard. Pelle suste av gårde og tok straks ledelsen. Men det varte ikke lenge. Politimesterens bil trengte seg snart opp på siden hans og presset nesten Pelle av veien og utfor et bratt stup. Pelle måtte til slutt se seg slått og kastet et surt blikk bort på den store bilen. Men planen hans hadde i hvert fall holdt stikk. For nå som de allikevel var oppe ved demningen, syntes onkel Richard og politimesteren at de kunne ta en titt på den. Til sin store forskrekkelse oppdaget Pelle at demningen nå var nymalt og fri for sprekker. Den så faktisk ganske fin og solid ut. Skurkene hadde til og med malt en diger prinsessekrone på muren. Kan dere garantere at demningen er sikker? Spurte politimesteren en av brødrene Grevling. Den er like sikker som solskinn i Bergen, svarte de med et smil om munnen. Dette området er vi eksperter på. Nok en gang klarte de sleipe skurkene å lure politimesteren med masse snikksnakk. Onkel Richard og politimesteren kjørte dermed ned mot Bodø igjen, mens Pelle ble stående og se på den bulende demningen. Vi blir visst nødt til å undersøke demningen selv, Oda, sa Pelle. Hva er en ekspert? Spurte Oda. En ekspert er en som tror han vet alt, men egentlig ikke har greie på noen verdens ting, svarte Pelle. En politibil, derimot, han skjønner sånn akkurat passe. Akkurat som en oter, lo Oda. Da Pelle og Oda kikket nærmere på demningen, oppdaget de at brødrene Grevling hadde kamuflert alle sprekkene med teip. Aha, sa Pelle. Så det er slik det henger sammen. Sammen begynte de å rive av teipen, og straks sprutet det vann ut av sprekkene. Nå skal jeg bevise for politimesteren at demningen er farlig, sa Pelle, og tok bilder mens Oda stakk en pinne inn i de store hullene for å vise hvor skjør muren var. Så fortet de seg ned til politistasjonen. Men der fikk de seg en skikkelig overraskelse. Politimesteren satt nemlig allerede og studerte et bilde han hadde fått av brødrene Grevling, som viste Pelle og Oda i full sving med å stikke pinner inn i muren. De hadde kommet Pelle i forkjøpet og fått politimesteren til å tro at Pelle hadde prøvd å ødelegge demningen med vilje. De prøver å lure deg, politimester! Nesten ropte Pelle, for nå var han skikkelig oppgitt. Men uansett hvor mye Pelle prøvde å forklare og forsvare seg, så nyttet det ikke. Politimesteren tok fra ham politiradioen og sa at han ikke kunne være politibil lenger. Da slutter jeg, svarte Pelle stille.